Når folk spør meg hva jeg vil jobbe med når jeg blir eldre, så svarer jeg jazzmusiker. De ser på meg rart og følger opp med spørsmålet. Er det penger i det da? Tviler litt på om det er penger, om det er så mye til liv å leve. Er du sikker på at det er dette du vil gjøre resten av livet? Resten av livet, sier jeg. Livet er jo ikke så langt, om det er mye til et liv, det vet jeg ikke. Men det er mitt liv. Tjener jeg penger eller ei, så får jeg gleden av å utføre mitt yrke. Trommer er det jeg er drevet mot. Rytmer spesifisert. Tanken av å leve et komfortabelt liv skremmer meg mer enn døden selv. Og jeg har møtt døden. Det tror jeg. Ikke fall under kapitalismen. Gi blanke i forbrukersamfunnet, få hodet på rett plass. Lag plass til tilstedeværelsen. Ikke la drømmene dine bli kjøpt av penger. Lev i fortvilelse, ikke gråt. Legg deg ned med et håp om at du ikke våkner dagen etter. Håp om en liten blund i kosmos før du våkner og er blitt reinkarnert. Frarøvet ditt tidligere liv, men beholdt smerten og fortvilelsen. For alt du ikke kan glemme, blir alt du kan huske til slutt. Våkn opp, skriker alarmen. Jeg er så i ubalanse at jeg ligger i senga og føler at jeg faller. Tyngdekraften er jævla tung i dag. Det blir mer og mer, stadig ofte tyngre på hver dag. At jeg står opp, det er meg et under av en verden. God morgen, verden. Jeg våkna i feil bein på den riktige siden av senga. Hvilken side er det igjen? Før likte jeg venstre, så høyre. Nå ligger jeg midt i. Det har ikke så mye å si. Jeg er våken. Jeg er våken i noen timer. Så jeg er våken litt til. Så går jeg og legger meg.